Elevene klagde på for gamle bøker, så jeg kjøpte nye. Og alle elevene hadde ikke PC-er, så jeg kjøpte PC til alle. Og rektor på skolen, han var en idiot. Gjett hvem som leide inn en ny? Jeg. Jo, og gardinene på skolen var totalt smakløse. Så jeg kjøpte opp skolen, ja, og pisset opp hele. Så. Jo, det kommer jo til det viktigste. Jeg holdt på å glemme det, at elevrådet trengte jo et møtelokale. Så jeg kjøpte denne båten. Så nå må jeg gå et viktig møte. Vi snakkes.